Hei, hei. Velkommen til Lyngør i Tvedestrand kommune. Her er vi midt i produksjonen av verdens største selbuvott, naturligvis. Dette er den enorme fabrikken der votten lages. Denne strikkemaskinen dere ser bak meg her satt på innstillingen rekordvått. Og om et par timer så har vi en ny verdensrekord stor selbuvott. Ut av det nå. Hvis dere vil se mer av rekordvotten, gå inn på www.rekordvott.no/informasjon om rekordvotten/startside.html. Det gjør du med å klikke i adresselinjen øverst i din nettleser. Skriv inn bokstavene, eller bare søk på... Ikke søk, gå rett inn på nettsiden.